skal holde på at det er solig. Først er solig, og dette er linje 13, som fortsetter over Drammensveien til Skøyen, Tjern og Bekkestua. På grunn av uværet var det til å ta det pent langs kjøregangen. Det er steder hvor alt er oversvømmet, og ikke ser stort. Vi tar på oss et vann med litt pent utover, og ikke plutselig